Gibran. Kan jag säga. Kan man hålla. For å holde zombien unna, viser vi denne nydelige naturvideo. Hva kommer til å skje i neste episode? Kommer alle til å bli spist? Vil zombien ha hjernen hennes? Alt dette og mer får du se i neste episode av Knarvik Invasion of Zombies!